desember. Jeg våkna nettopp, og nå sover jeg faktisk til klokka 12. Nesten liksom kvart på 12 eller noe. Det, jeg er glad det var akkurat over klokka 12. Hvis ikke så hadde jeg blitt dritskuffet av meg selv. Fordi jeg liker ikke å stå opp senere enn sånn 10-11. Det må være før 12 hvertfall. Så jeg var på nippet i dag. Jeg hadde en syk drøm, og når drømmen min er jævlig syk, så er det så sykt vanskelig å våkne. Jeg våkna egentlig av alarmen klokka 9, men så fikk jeg trykket på stopp i stedet for slumre da. Og da havna jeg i en syk drøm. Det var helt syk også. Vi skulle på en festival, og så var jeg hos eller med familien til venninna mi. Og så ble jeg plassert i låven. Alene, fordi, ja, jeg vet ikke. Og så plutselig er det en eller annen i låven der, som driver og mekker meg drinker og hemmelige ting, og jeg var sånn, hva faen, kan man gjøre alt det her? Jeg drikker bare øl, jeg. Og så var det en katt der eller noe, og så kom faren til venninna mi og sa sånn, ja, det her er jo siste dagen på festivalen. Jeg var sånn, ja, men skal jeg få lov til å dra sammen med dere, eller hva? Og han var sånn, ja, men kommer du inn? Du er jo ikke student. Jeg bare sånn, du, man kommer inn på festival selv om man ikke er student, altså. Bare man er gammel nok. Så bla bla bla. Jeg husker ikke så mye, men det var en skikkelig sånn rar drøm, og da ble jeg bare sittende i den drømmen uten å våkne. Og nå har jeg sikkert en morgenstemme. Men jeg tenker jeg bare skal ligge her litt, og så skal vi se. Så nå skal jeg snart stå opp, jeg må bare våkne, for jeg våkna nettopp, seriøst. Og så bare gikk jeg tissa, og så dro jeg opp kamera. Så i dag så må vi dra på butikken. Vi må også rydde litt her, gå med søpla. Og så skal vi lage vårruller og sånt etterpå til mamma og pappa. Og så skal vi redigere, eller gjøre last opp vloggmessen fra i går. Lage thumbnail, sånn. Kanskje sminke oss litt. Jeg vet ikke om jeg gidder. Jeg har ikke sminket meg hele uka egentlig. Æsj, hva faen var det? Æsj, var det død hud? Da har jeg dusjet og smørt meg med body lotion og kremer og alt. Og laget meg frukost. Og så tenkte jeg vi åpner kalendergaven. Dato er i dag 12. Og det var en Coconut Exfoliating Cream Body Scrub. Åh, lukter jo så himmel, vet du. Den ble jeg veldig glad for, fordi som sagt så elsker jeg jo produkter fra The Body Shop. Nå skal jeg gjøre akkurat det samme som jeg gjør egentlig hver morgen, og det er å se på julekalender og spise frokosten min. Og så etter det så må vi dra opp på butikken og sånn. Sånn, nå har jeg gjort det jeg skal, for jeg kan sette i gang med dagen ordentlig. Jeg har fiksa ferdig vloggmessen fra i går, thumbnail, alt sånt der. Det er det, noe av det vanskeligste med vloggmess er det at man må finne thumbnail, og man må finne titel, og man liksom, ja, hva skal man skrive hvis man ikke har gjort en ting i en dag da, så kan man ikke bare skrive, i dag har jeg ikke gjort en dritt. Jeg vet ikke, jeg føler det må liksom virke interessant hver gang, og det er litt vanskelig. Fordi livet mitt er ikke så jævla interessant hver dag. Det skal jeg banne på at jeg ikke er. Men nå kommer snart middag. Vi skal bare være her til familien min kommer. Jeg skal også bli med meg på butikken og sånn. Ja, jeg gleder meg egentlig til å komme meg til legen i morgen. Fordi det trengs. Det jeg skal ha til i kveld. Det virker som om jeg har fått storslagent med gjester. Jeg kjøpte i hvert fall julebrus. Lett julebrus. Og så sweet chili saus. To pakker med billig chili kjøtt her. Masse billig krem. Og så to pakker med filo deg. Heter det filo deg? Heter kanskje ikke filo deg, men det er i hvert fall plater til å lage vårlov med. Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this. Okay,
Nå er klokka snart 5:30, og de kommer hit 5:30 for å spise. Nå rød jeg er i trynet. Jeg svetter alt på. Så jeg har i hvert fall laget vårrullene klare og alt. Det er egentlig bare klart for at de skal komme. Ser ikke koselig ut her nå da. Little Christmas spirit. A little bit. Vårrullene er her. Det ble dritmange. Og så har jeg 3 stykker med bare kjøttdeig til han Sivar. Ja, han kan spise det der. Men han er kresen, og derfor lagde jeg 3, sånn at hvis han er mer sulten, så må han spise de andre. Så ja, nå er det bare å vente til de kommer, egentlig. Var det godt? Hallo, oi, det er deg på TV-en. Var det godt, han Sivar? Hvorfor? Ja. Det var ikke med meg, da. Det er best. Se på den nye tripoden min. Det er så mange som synes du er så kjekk. Show your face, pretty boy. Jeg har fått en ny tripod. Du skjønner, en uke etter at du har brøk, så har du ganske grep for den. Du blir riktig gårde. Det er barndommen din, pappa. Dette er fra... Hva sa du? Kilen. Fra Kilen? Det var litt sånn... Jeg! Nå koser pappa deg. Barndommen. Koser vi oss. Nå må vi bli her. Ja, skal vi stå og vente på deg da, eller? Ja, så gi var. Da kommer det noen. Nå så skal vi en tur til byen. Til Farmatrebet eller noe. For å kjøpe bukse til hans Ivar og kjøpe julegaver og sånt. Så når de først er i storbyen, så må de dra til byen. Vet du hva? Det ser ut som, jeg vet ikke hva for han er. Det ser ut som en sånn der smug narkoman. Her er det da. Nå er det bare å komme til byen. Shopp litt. Gjør litt skit. Og nå ble jeg veldig glad, for nå kommer det mennesker. Juleidyll. Oi, er det narkoman som leter etter noen pant? Hæ? Og så er det narkoman som leter etter noen pant. Hva? Er det mulig? Nei! Og ballerina også da. Hva sier vår? Hvis du gjetter på den her, så skal du få den. 650. Hva tror du han sier vår? 230. Hva tror du han sier hva den koster? 240. Nei, det var 295, ass. Her har vi en som er dritt lei. Har du kjøpt deg bukse, da? Hvordan bukse kjøpte du? Svart. Svart, hva da? Bukse. Svart Levis bukse. Fikk, ja, svart bukse. Vi fikk hjelp av en veldig kjekk fyr på Carling, så om du vil hitte meg opp, da. Neida, takk for bra ekspertise. Nå har vi vært i byen i... 1,5 timer, kanskje? En som er lei. Det er narkomanen her. Jeg har noen til bein. Det er gammel. Mamma er fornøyd. At Ivar er fornøyd. Stortur i byen. Og kjent dyraste bukse i mannens minne. Ja, men det var på tide at han fikk seg en sånn skikkelig kul bukse. Nå tenker jeg damen sikkerheter han på skolen. Aldri hatt så dyr en bukse. Jeg kjøper på Sportex, jeg på arbeidsklær. 300 kroner buksa. Mamma bruker samme ja, buksa i hele tiden. Jeg har bare en olabukse, og det er ikke Levis. Det er den du har på deg? Den Mac. Det hørtes ut som noe kapal greier. Nei, det er ikke kapal. Det er ganske dyr, faktisk. Oi, weird flex, but ok. Så nå går vi hjem til min leilighet, og de skal hente tingene sine sånn. Mett etter et godt måltid igjen. Ja, ikke sant? Sparte hele 2 vårroller. Vårruller som jeg ikke har koset med. Nei, den skal han nå. Du kjøper den jakka han måler. Ja. Jeg skulle lukke, sa du jo. Nei. Nei, og så kan jeg si at... Så jeg tenkte å ta en ansiktsmaske nå, for jeg bare synes at huden min er jævlig heit og ekkel i dag. Så da bare rense ut den først med garneret sand. Og den maske jeg skal bruke er fra The Ordinary, og det er Peeling Solution-maska, som ser ut som blod. Jeg liker å tulle med alle vennene mine, guttene spesielt, og si sånn, yes, hehe. When I'm on my period, I use my blood. Tenkte det jævlig ekkelt, men det er også jævlig gøy. It's gonna be you.
10 minutter, og bare 10 minutter, det sykt viktig å huske på, fordi det kjemikalier i The Ordinary sine produkter. Og hvis man ikke gjør som de sier, å fy, stakkars deg. Nå har klokka blitt 12, og jeg tenker egentlig at jeg bare avslutter dagens vlogg her. Nå skal jeg snart legge meg. Milda kommer hit og skal sove hjem. Hun er ute på byen, faktisk. Hun er ute på byen, og så uten meg. Jeg blir invitert, men jeg er jo ikke i form, så... Men jeg er alltid en person som... Vet ikke, det går i perioder at jeg liker å være ute på byen eller ikke. Eller, altså, drikke eller ikke. Og nå er jeg en periode hvor jeg ikke trenger. Ikke at jeg må, men ja. Men vi snakkes egentlig bare i morgen. Da er det 13. desember, så... Bye.